God dag, Tobias Lørdal. Hallo, Roselyn. Hei. Du er henvist hit for en undersøkelse av bena dine med spørsmål om dyp venetrombose eller blodpropp. Og det du skal få lov å gjøre, det er å kle av deg skjørtet og sokkene og legge deg på undersøkelsesbenken. Ok. Vi begynner undersøkelsen med å inspisere pasientens ben. Og da ser vi på symmetri, vi ser på størrelse, vi ser etter tegn til hevelse. Vi ser på hudfargen, om det er noe rubor. Og vi ser på de overfladiske venetegningene. Er det dilaterte vener, så kan det være tegn på DVT. Videre så vil vi palpere og kjenne på temperaturen. Temperatur er jo også et av inflammasjonstegnene og et tegn i DVT. Så da kjenner vi med baksiden av hånden på flere steder og kjenner om det er noen forskjell. Videre vil jeg alltid ved en slik undersøkelse også kjenne på perifere pulser. Og vi kjenner på arteria dorsalis pedis på begge sider. Og vi kjenner på arteria tibialis posterior bak den mediale maleolen. Så vil vi se etter pittingødem. Da tar du tommelen din, og så klemmer du og holder nede i 5 sekunder, først over fotryggen. Slipper opp og ser om du har en grop der som tegn på et pittingødem. Så gjør vi det også bak medial maleol. Vi setter tommelen godt nedi, holder i 5 sekunder, og så slipper vi opp, og så ser vi om det er noe grop igjen etter tommelen. Det er det ikke her. Og det samme på fremsiden av tibia. Holde nede i 5 sekunder, og slippe opp. Her er det ingen tegn til pittingødem. Finner man pittingødem, så vil man begynne å se hvor høyt ødemet går, og gå oppover på underekstremiteten, og eventuelt videre oppover på toraks. Deretter så skal vi kjenne og palpere godt. Og de pasientene som har DVT, de har ofte en ømhet langs det dype venesystemet. Og da begynner man gjerne øverst i lysken. Der kan man lett finne arteria femoralis pulsen. Går man litt medialt for den, så vet vi at der har vi vena femoralis, og vi kan palpere oss ned langs den, og da kaster man samtidig et blikk på pasienten for å se om hun har vondt når vi gjør det der. Og ned dit, og vi gjør det samme på motsatt side. Ofte praktisk da å gå på andre siden av benken for å få kjent ordentlig. Her er det ingen ømhet hos pasienten. Så kan du få lov å sette opp knærne litt, sånn at du slapper godt av i knærne. Og så skal vi kjenne på de dype venene på nedre delen av underekstremiteten. Og da begynner jeg å palpere bak i knehasen etter vena popliteea. Og så nedover over tjukkleggen etter vena peroneus. Og gjør man det på begge sider. Så vil vi avdekke om det er noen sideforskjell i størrelse på de to bena. Og da må vi måle på begge beina, og da må vi måle på et fast bestemt sted begge steder, og da må vi ta utgangspunkt i et ganske sikkert landemerke. Og da gjør vi det på det beina utspringet foran på tibia, som heter tuberositas tibia. Og ved et vanlig målbånd, så måler vi oss 10 cm, ned fra tuberositas tibia, og så tar vi målbåndet, og så ser vi hvor stor omkrets vi har der. Og der har vi 31 cm. Og så gjentar vi det samme på motsatt side. 10 cm nedenfor tuberositas tibia. Og der finner du også 31 cm. Så da er vi ferdig med undersøkelsen, men vi vil gjerne gjøre det samme også sittende. En annen måte å
palpere det dype venesystemet og måle på er jo når pasienten sitter på undersøkelsesbenken og dingler med bena. Og da kan vi begynne å kjenne opp i kneasen og kjenne om det er ømhet. Vi ser på pasienten, og så klemmer vi godt ned langs tjukkleggen for å se om det er noe ømhet. Det er det ikke her. Det gjentar vi på motsatt side. Vi kjenner ned, ser på pasientens ansiktsuttrykk om det er noe smerte ved undersøkelsen. Og man kan også måle når pasienten sitter i den stillingen der. Ta igjen utgangspunkt i tuberositas tibia, 10 cm under. Tar vi målbåndet rundt, og så skal vi se om vi får det samme som samme her, og det er 31 cm. Og så gjentar man det samme på motsatt side. 10 cm under tuberositas tibia, målbåndet rundt, og vi finner 31 cm. Når man skal se på venetegninger på underekstremitetene, så kan det være greit å ha pasienten opp i stående stilling og se om man ser dilaterte vener, om det er noen sideforskjell. Du kan få snu deg rundt også, og så se på baksiden. Her ser det helt normalt ut. Da kan du snu deg tilbake. Da har vi undersøkt beina dine for DVT. Undersøkelsen er helt normal. Takk skal du ha.